Nå nærmer det seg jul, og jeg synes at det er en fin anledning til å oppsummere litt alt det positive som har skjedd i løpet av året. Først så vil jeg spesielt nevne fiberprosjektet i Fiblingdalen, som er gjennomført i løpet av vår, sommer og høst. Og nå har alle i Fiblingdalen som har ønsket det, fått fibertilknytning. Dette prosjektet lot seg realisere først og fremst fordi at det var vilje hos bygdefolket til å ta tak. Og der har det vært en fibergruppe i gang. De har hatt Siv Sørdal som prosjektleder og en stor faglig støtte i både henne og Børge Odden, vår IT-ansvarlig. Men det er jo den fantastiske dugnadsinnsatsen til bygdefolket og hyttefolket, og at mange har ønsket tilkobling som har gjort at prosjektet kunne realiseres. Både Grane kommune og fylket har vært inne med økonomisk støtte på til sammen 6.750.000, men prosjektet har en verdi på over 20 millioner kroner. Så det er helt fantastisk, og jeg tror nesten ikke at vi kan fatte hvor mye arbeid som ligger bak den innsatsen. Også dyktige lokale entreprenører som kan dette med fiber har stilt opp og brukt ferien sin på å grave og pløye fiberkabel. Helt fantastisk. Vi har mange dyktige folk i kommunen som har berget oss gjennom en koronasituasjon, og det har jo krevd spesiell bemanning både i oppvekst- og kulturavdelingen og også helse og omsorg. Så her har folk stått på til tross for at vi har hatt lave smittetall. Så en stor takk til de som har holdt skuta flytende gjennom en lang periode. Vi har hatt veldig høy aktivitet i Aktiv Senior, og der er det mange godt voksne som har deltatt, og det har vært dansegaller og turer og middager og kurs og det ene med det andre, så det har vært veldig flott og høyt aktivitetsnivå. Mange mennesker som har samlet seg og gjennomført disse aktivitetene. Vi skal også i år ha felles julefeiring i regi av Frivilligsentralen, og der er det også frivillige som stiller opp. Og det er et veldig hyggelig tilbud for personer som har lyst til å feire jul her sammen med andre. Vi har opprettholdt ganske bra aktivitet rettet mot barn og unge, og det er også blitt etablert nye tilbud på grunn av koronasituasjonen. Blant annet på Grane bibliotek. Og det er viktig at ungdommen har steder å treffes, så det er kjempebra. Hag Vekst flytter i disse dager inn i nye lokaler, og det er også en milepæl, for de har hatt særdeles kummelige forhold der de har hatt lokale til nå. Så nå blir det et aldeles nytt og flott bygg som tas i bruk. Og etter hvert som koronasituasjonen tillater det, så vil det nok bli arrangert en åpen dag for å vise frem de flotte lokalene. Så gratulerer til Hag Vekst med nye, flotte lokaler. Jeg var innom der i går, og det var utrolig bra lokaler. Jeg vil takke også alle bedriftene i Grane som gjør at Grane er en god kommune å bo i. Vi kan også kjøpe maten vår, vi kan klippe håret, vi kan få reparert bilen, vi kan handle byggevarer og en rekke andre tilbud i kommunen. Vi kan til og med få en flott fritidsaktivitet gjennom rafting. Så dette gjør jo at kommunen vår er et godt sted å bo, etter min mening. Så vil jeg også takke alle frivillige rundt omkring i kommunen. Vi har jo en rekke bygdehus som holdes åpen ved arrangement, hvor det serveres middag, arrangeres konserter og juleverksted og turer og det ene med det andre. Og dette betyr veldig mye for at det skal være trivelig og godt å bo i hele Grane kommune. Og uten frivilligheten så hadde det vært
stille. Jeg vil også gjerne rette en takk mot innbyggerne i Grane kommune. Den smittesituasjonen som vi har hatt er veldig mye takket være at folk har oppført seg bra. De har vært forsiktige og de har holdt avstand og fulgt retningslinjene som er etablert av regjeringen. Og dette setter vi utrolig stor pris på, for vi er jo også så heldige at vi har en kommune hvor det er god plass, hvor det er mange muligheter til å finne på ting, i hvert fall ute for de som har mulighet til det. Så en tusen takk til innbyggerne som lojalt har fulgt opp alle restriksjoner. Så vil jeg bare benytte anledningen til å ønske alle en riktig god og fredelig jul og et godt nytt år, og så håper vi at situasjonen blir bedre utover på nyåret. Nå foretas det jo vaksinering med tredje dose, og det er også tilbud til de som ikke har vaksinert seg fra før. Så benytt anledningen, ta imot vaksinetilbudet og ha en riktig god jul.